Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, det her er mat på mandag, og i dag så skal vi lage en pastasalat. Det her er en salat som er super å ha med seg til lunsj, eller ha enten alene til middag, eller kanskje til kylling eller kjøtt, hvis du vil ha det. Det er ikke noe kjøtt oppi salaten, derfor kan det være fint tilbehør. Men du kan selvfølgelig ha litt skinke opp igjen hvis du har lyst til det, men vi har valgt å kutte ut kjøttet. Det du trenger, det er pasta, salat, edamamebønner, paprika, cherrytomater og avokado. Som pasta så hadde jeg og Pia lyst til å prøve noe nytt. Den her har vi funnet i Sverige. Det er Pauluns, bare bra mat, superpasta, og det er rigatoni med søtpotet. Og det er da pasta laget på linser, mais, søtpotet og ferske egg. Nå skal vi bare kutte opp resten av det vi trenger, og så skal vi sette sammen salaten helt til slutt. Når jeg skal dele opp avokado til salat, så liker jeg å beholde avokadoen i skallet. Og så bruker jeg kniven til å skjære striper helt ned til skallet. Pass på hvis du holder den i hånda og bruker en skarp kniv, så pass på så ikke det går igjennom og skjærer deg i håndflata. Og så går jeg på tvers av de jeg har skjært allerede, sånn at jeg lager ruter oppi her. Ser du nå at vi har ruta? Da bruker jeg bare en skje, går over og tipper det ut i salaten i ferdige ruter. Salaten vi lager nå skal brukes til lunsj i morgen, og siden vi har oppdelt avokado, så tar jeg nå litt sitron, vi har sånn sitrondråper på flaske, og tar litt over salaten, sånn at syra fra sitronen hindrer avokadoen i å bli alt for brun. Etter at pastaen er tatt oppi, så rører vi sammen. Vi skal også lage et kjapp hjemmelagd dressing som vi skal ha på salaten vår, og det du trenger, det er salt, pepper, olje og balsamico. Dette kommer jo helt an på smak og hva du liker, så bland dette sammen smak til med de smakene du liker best. Du kan også ha opp i litt eddik og litt sukker for å lage en litt annen dressing. Men den vi skal lage i dag, da bare slumper vi, som det heter på språket. Vet ikke. En slump, flere slumper. Når edamamebønnene har tinet ordentlig, så har vi de oppi salaten. Det synes jeg er veldig godt, så da har vi ganske mye av det. Rører vi inn bønnene. Heller over dressingen og rører en siste gang. Pastasalaten er ferdig, og jeg skal ta en kjapp smakebit. Pia skal ha med seg salat på jobben i morgen til lunsj, så derfor så fyller jeg nå litt salat opp i en sånn matboks. Resten putter jeg nå i denne boksen, og så skal jeg og Petter få med den hjem, så vi kan ha den til lunsj i morgen. Det var vår kjappe og enkle pastasalat. Den smakte veldig godt, og den her tror jeg kommer til å lage flere ganger. Tusen takk for at dere så på. Vi snakkes. Ha det!